Hei sånn. Nå sitter jeg her og pakker inn julegaver, og det er ganske rart å tenke på hva akkurat dette papiret har vært brukt til før. Dette papiret startet sitt liv for lenge siden. Med en tung oppgave. Heldigvis så lykken ut til å snu. For neste gang papiret skulle ut i verden, ble det til et brev av lidenskap. Dessverre ble det ikke mottatt som forventet. I stedet ble det til et papir du aller helst skulle vært foruten. Etter alle nedturer, helt på slutten av livet, fikk papiret en siste mulighet. Og den aller gjeveste oppgaven et papir kan ha.